på skatten? Ja. Ja, men det er ikke lov det. Det er klart det er lov det. Hvordan er det? Helt lovlig det. Hvordan det? SMS. SMS? Ja, jeg har ikke hørt om det er sparing, skattefradrag. Ja, er det tillatt altså? Det er klart det er tillatt. Ja, hvorfor i all verden visker du da? Visker? Jeg visker ikke, jeg roper alt jeg kan jo. Jeg var på Bislett i går og så Vålerenga slå Viking. Mistet stemmen fullstendig. Now, when I get older, losing my hair, many years from now, will you still be sending me a Valentine, birthday greeting, bottle of wine? If I've been out till 2:45, will you lock the door? Or will you still need me? Will you still need me when I'm 64? Mending a fuse when your lights have gone. You could make a sweater by the fireside. Sunday morning, go for a ride. Doing the garden.
still feed me when I'm 64? Every summer weekend in a cottage in the Isle of Wight. If it's not too dear, we shall scream and say, oh, never stop. Give me your answer, fill in a form, mine forevermore. Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Her Bergen med langtidsvarslet. Kvitbanken, Doggerbank, Overskya, DC, tilknytning som går over i regn og tordenbyer. Store og lille fiskebank. Laborarkan som aukar til sterk storm utover. Kaldare. Skrinnebanken, tristare. A-bank og K-bank. Ein varmebølge slår inn de næraste dagar. Tropisk sydlig bris som går over i skyfri himmel og sommerstemning. Maksimumstemperaturen blir liggende klart over gjennomsnittet øvrige 30 banker. Svalende smil og hyggelig over normal. Kreditkassen, nærbanken for folk. Though it hurts to go away, it's impossible to stay. But there's one thing I must say before I go. I love you. I love you. You know, I'll be thinking of you in most everything I do. Now the time is moving on, and I really should be gone. But you keep me hanging on. Til den store spørrekonkurransen. Reglene er klare. Svarer du riktig, vinner du 100 millioner kroner. Svarer du galt, blir du skutt.
Og aftenens deltaker sitter ved siden av meg her. Er du klar? Ja, jeg er klar. Og her kommer spørsmålet. Hva heter kreditkassens nye sparelånsordning? Åh, jeg vet det. Ikke si det. Lån eller bonus, sparegris. Nei, pengelånering. Åh, sparelånskonto. Beklager, feil. Og riktig svar var valutaslange. Valutaslange? Nei, jeg må se på feil svar her, gitt. I've been waiting such a long time, looking out for you, but you're not here. What's another year? I've been waking such a long time, reaching out for you, but you aren't here. Someone who's lost everything that he owns. What's another year for someone who's getting used to being alone? I've been praying for such a long time. It's the only way to hide the fear. What's another year? For someone who's lost everything that he owns. What's another year for someone who's getting used to being alone? I've been crying for such a long time, such a lot of pain in every tear. Mine damer og herrer, vi er i disse dager i stand til å presentere et bankalternativ de aldri har opplevd maken til. Som eksempel på det unike ved dette nye tilbud kan vi i stolthet nevne at blant bankens kunder finnes navn som Jimmy Carter, Sophia Loren, Mao Tse-tung den yngre, Jacqueline Kennedy, Paven og Rock Hudson. Mine damer og herrer, vi presenterer Kreditkassen! Bank for folk flest! Satt i kvellinga och koste sig med skällinga. Kronor, 3 kronor, 2 kronor, 3 kronor, 4 kronor, 5 kronor, 6 kronor, 7 kronor, 8 kronor, 9. Och det är rimelig, han kunde ha det trivelig. Han tälte på nytt och på nytt och på nytt en säck med pengar i. Ja, de pengar, ja, de pengar är till bekymring för fattig och för rik. Tette alle nøkkelhøl og stamle på en spiket fjøl. Kroner, 1 kroner, 2 kroner, 3 kroner, 4 kroner, 5 kroner, 6 kroner, 7 kroner, 8 kroner, 9. Og han var her som stål og kjøpte aldri fisk eller kål, men stappe i sekker og dyner og puter og syddet med en nål. Ja, de penger, ja, de penger er til bekymring for fattig og for rik. Sløyf gryn i vellinga og la i vei med tellinga. Kroner, 1 kroner, 2 kroner, 3 kroner, 4 kroner, 5 kroner, 6 kroner, 7 kroner, 8 kroner, 9. Og han var tynn og så som fire dubbelt snelletråd. Han krøp inn i sprekken i sparra børsa med undertøyet på. Ja, de penga, ja, de penga er til bekymring for fattig og for rik. Da sola sto bak åsen opp, han drømte at den la i opp. Kroner, 1 kroner, 2 kroner, 3 kroner, 4 kroner, 5 kroner, 6 kroner, 7 kroner, 8 kroner, 9. Og da han vaknet at han telte, så han skalv og skvatt for å stå. Om det stemte på krona øre med det han fikk i natt. Ja, de penger er til bekymring for fattig og for rik. Men
gubben han fikk hjertesting da han ytterfann en tiøring som han la i en hatt. Men han satt der i natt for han skulle betale litt kommende skatt. Men app så endte visa slik hun alltid gjør på jorderi, med presten på klokker og granbar og blommor og bord og fyrt om spik. Ja de penger er til bekymring for fattig og for rik. Skal det der være bokhylle, altså? Ja. De flytter inn på mandag, så da må jo alt være klart. Ja, men bygge bokhylle, den kjøper ikke noe bokhylle. Kjøper bokhylle, tror du det spennende gære? Du har ikke råd til det, vel? Du kan jo låne. Låne? Da må du spare i 100 år, da. Har du mer nok å få lån til leiligheten? Ja, men har du hørt om førstehjemslån? Førstehjemslån? Ja, du jo mellom 20 og 30 år, ikke sant? Ja, og dette din første leilighet, ikke sant? Det eneste du da trenger, det lønnskonto i kreditkassen i 3 måneder, så kan du låne opp til 25 000 uten å spare. Det ikke mulig. Nei, pass deg, boker da! Sign. Ooh,
ikke hver som går av det. Hva er det du er så glad for da? Jeg har vunnet i tipping. Vunnet? 10 rette, 1000 blanke norske kroner. Helt utrolig, ikke sant? 1000 blanke norske kroner? Følger du ikke med da? Så du ikke at det bare var 586 kroner for 10 rette denne uka? Nettopp 586. Og så kjøper jeg K-sparebrev da, vet du. Eneste måten å få en tusenlapp på 586 kroner, får det i kreditkassen. You know Dette bankran, gi meg alle penger dere har i kassen. Har de bankkort da? Bankkort? Vet du, bankkort. Ja, her. Ja, dette ikke bankkort, det godt å bevisst. Da går det ikke. Og fyller den. Penger, penger, penger. Da får du mange venner. Med penger, penger, penger. Da får du mange venner. Hold dem i ro, dette bankkran. Gi meg alle penger dere har i kassen. Har de bankkort da? Bankkort? Ja, her. Akkurat. Har de revolver da? Revolver? Da hittet jeg glemt. Beklager, da går det ikke. Og fyller den. Med penger, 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 da får du alt du trenger. Med penger, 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 da får du alt du trenger. Hold dem i ro, dette bankran. Gi meg alle penger dere har i kassen. Har de bankkort da? Bankkort, ja, her. Har de revolver da? Ja, den her. Da det helt i orden, vi har banken full av penger nå. Var de virkelig heldige, skal de se. Ja, fort. Kom igjen. 300.000, 400.000, 500.000, 600.000, 700.000, 800.000, 900.000, 1 million, 1 million, 100.000. Nei, stopp. Jeg får ikke med meg alt dette her, hvordan skal jeg få med alt det? Det mitt problem. Har de bæreposen da? Nei, det har vi ikke. Hva skal jeg gjøre for det? Jeg får ikke med meg. Kan de foreslå noen? Ja, de kunne jo åpne en konto her i banken da. Ja, kanskje det. Kan de foreslå noe der? Ja, vi har jo da vanlig lønnskonto for eksempel, eller 3 måneders sparekonto, eller 12 måneders sparekonto, eller høyrentesparing, eller sparelånskonto, eller sparing med skattefradrag, eller K-sparebrev. Den tar jeg, den tar jeg. If there's a place in your heart, there's a room in my place for you. Cause I've got love enough. Yes, I've got love enough. Every road that leads me home, it isn't every day I'm on
my home. But when I'm feeling sad and all alone, I think of you. Yes, I do. You got a very special kind of style. There's something in your eyes each time you smile. So tell me if you stay for just a while. Love me too. If there's a place in your heart, there's a room in my place for you. Yes, I've got love enough. Yes, I've got love enough for two. If there's a time in your life for me, I've a lifetime to spend with you. Yes, I've got love enough. Yes, I've got love enough. Love enough for two. It isn't every day you meet someone you want to pin your wildest dreams upon. It's true you haven't known me very long, but I hope and pray that you stay. There's something in the way you touch my soul. It seems that I was half, but now I'm whole. You've got me under your complete control in every way. If there's a place in your heart for me, there's a room in my place for you. 'Cause I've got love enough. Yes, I've got love enough. If there's a time in your life for me, I've got a lot to spend with you. 'Cause I've got love enough. Yes, I've got love enough. Love enough for two. Yes, I've got love enough. Satisfied. Tell me that you want the kind of things the money just can't buy. 'Cause I don't care too much money. Money can't buy me love. Tell me that you want the kind of things the money just can't buy. I don't care too much money. Money can't buy me love. Can't buy me love. Love. Can't buy me love. Oh. Hva sier du nå? Hører du? 6. Hva? 7, 8, 9. Nei, enda hører du. 10 da. Nei. 11. 11 riktig, 11%. Hørerenter får du ikke noen annen bank. Med de gjeldende satser for rente- og uttaksgebyr tar det 140 dager fra kontoen er åpnet til innskuddet gir nok rente til å dekke uttaksgebyret. Dersom du av en eller annen grunn må ta ut pengene igjen i den første tiden, må du normalt på spesiell konti for et langsiktig sparing tære på kapitalen for å dekke uttaksgebyret. Så fort går du med høyrentekonto i kreditkassen.